Her er den russiske presidenten Vladimir Putin med på å fly et Tu-160M-bombefly. Det moderniserte supersoniske flyet kan utstyres med 12 kryssermissiler og 12 kortdistanse atommissiler. Flyturen med Putin varte i ca. 30 minutter, men Putins talsperson Dmitri Peskov sier flyruta er hemmelig. Trekket vil trolig ses på som en påminnelse om Russlands atomevne, skriver Reuters.